Nei, men da må nok jeg og Gulliksen inn, her og spille. Det er litt sånn det ser ut når jeg varmer opp, faktisk. Men dette tar jeg, altså. Få en emo dem på singelbanen her, Willy. Men helt seriøst, det her kan ikke være gøy for dem å spille her nå. Hæ? Spille mot det dritet her, liksom? Nei, det er dårlig, altså. Det er dårlig. Well done. Mamma! That's so dolly. Now we need a point. 74. Let's go. Good first game. We won? No. Tough start. Børre! Nei, det der går ikke. Vann og tall. Energihuset mot Stengel Gulliksen. Åh, oh, come on, Herman. Come on. Publikumsvennlig lag bort i halv B. Her er det. Har dere baller dere, eller? Eller har vi én ball? Sigmund. Du må få en bedre sånn her filmface. Den vil fikse. Ah! Papir er det verste du har på oss. Nei, jeg tappte oss. Han tok papir. Hvem tar papir? Ja da! Så er vi i gang! Ja da! Så er vi i gang. To poeng rett inn. Så er vi i gang. Jeg har ikke mer å gi. Ja, men jeg har sett på YouTube, de slår ikke så hardt, ass. Precision is key. Ut! Bra serve, Hans! En til! Å, fy faen, hvor god du er! Ja da! Faen, jeg er tilbake! Faen, så du den? 9-5. Sånn. Oi, oi, oi. Bruke han sin oppbyggende spiller. Ja. Ja da! Det er så jævlig der vi skal være! Ja, så bra! Takk om.
Ta jo. Deilig å slå han! Jeg driter på ikke. Og så var så jævla på første gangen, og så bare latt det. Så bra, Gulle! Ja, nå er vi med, hvis det er etter. Nå er vi virkelig med her. Ikke hvis det er 15 kamper. Vi har spilt 3. Fortsett, Gulle! Skal ha det? Ja. Fin! Se litt. Bra, Sigmund! Ta med oss det vi kan. Kom an. So close. Up! Kill him! Yes! Kill him! Hør den. Nei! Fin. Fin. Fin, Paul! Jævla fin! Viktig. Faen, den var gode. Her skal vi slide litt. 1-0. Oi! 7-5. Fin. Bra, Gulle! Gjerne. Fin! Fin, Gulle! Ball, ball, ball. Bra, mann. Deilig, Gulle! Bra, 14-7. Ja. Herlig. Bra, bra, bra kamp, ass. Herlig. Bra match. Bra match. Bra, bra kamp. Sigmund er blitt høy på oss selv når 14-7 er for dårlig. Ja. Men de var også det, ass. Hæ? De vinner ikke med den skålen. Nei, men... Ja, jeg skal si fra. Nei, men... 7, det er ikke så galt, dette. Du må forvente at de har noen slag, dem også. Ja, ja. Sånn er det. Så gode er vi ikke. Nå må vi ta det helt med ro her. Det er det vi er. Nei, vi er ikke det. 14-7. Åh. Nei, jeg tror nok vi... Dere ligger jo i toppen der nå. Ja, vi ligger i toppen, men jeg tror vi har møtt mye... Ja. Nei, nei. 14-7. Nei, jo. Du har få. 5. Yes! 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 We're done! Hei! Kom da, det kommer dette. 6-2 der. Ja da! Kom da, Herman! Viktig. Hei! Kom! Gull, gull, gull. Hæ? Mange poeng har du? Mange poeng har du? Bare bruk veggen hvis han kommer midt på deg. Bare slipp den så han går i veggen. Så... Kom on da! Deilig, Gulle. Nå liker jeg deg. Nå er du fin. Nå er du jævla fin. Ja da. Det er ikke sant det du gjør det. Kom on! Han er det da. Bra, Herman. Det kunne fort blitt 21-0 hvis jeg hadde fått spille mot deg også. Tap 12-9. Ja. Gulliksen skal begynne å melde i lufta der og sånn. Da blir det tøft. Faen er gull igjen. Dette går ikke da. Melder i lufta og sånn. Hæ? Og så... Men Rolf, hvor mye kan du prate på dagen da? Du må få høre litt, altså. Nei. Den må du få høre litt på. Jeg tar kun kritikk fra deg. Ja, det er greit. Det er jeg litt enig i faktisk, ja. Rolf. Jævla unnvendig at du begynner å melde deg på her. Den kan egentlig bare drite. Vi er et lag, jeg har Gulle. Sånn er det, Gulle. You win some, you lose some. Ja. 10-9 tror jeg vi ligger under. Hvis du bare mater den ned. Nei. I stedet for... Jo. Nei. We're done. Again. Yes. Take it. It's okay. We're done. Yes. Det er ikke gærent dette. Åh! Synd! Der trodde jeg du hadde poeng på den der halvsmashen der, altså. We're done. Yeah! We're done! Aldur!
Ja, det håpløst. Det bare sånn går, det går ikke. Lucky. Jeg håper ikke vi har kommet inn i noen bransjefinalen. Vi har ingenting der å gjøre. Stenger på sjette. Nye gratiske på femte. Sjette, altså. Det og B er i bransjefinalen mot Deloitte. Og så er det Modena og Aksept 2 i finalen. Så, kom inn! Han har vært to rundt i bransjefinalen der inne. Fint hvis alle andre skal se på hva er her. Og sjette. Jeg tar et intervju på sparket. Sjetteplass. Det er greit, da. Jævla dritt. Fy faen, Gulliksen! Nei, det var Gulliksen. Må legge det på Gulliksen. Det var dårlig. Tenk at vi ikke toppet et lag, da. Det er skandale, altså.